Mitt navn Ulrik. Jeg Louise. Og jeg Charlotte. Og vi miljøteamet her på F21 skole. Det viktigste for oss her på F21 at alle elever har det fint. De trives, de blir sett. Det gjør vi med at vi oppsøker alle elever. Vi ute i gangene, vi sier hei og vi gir et smil til alle elever. Vi sammen prøver så godt vi kan å tilrettelegge aktiviteter for elevene våre. Vi arrangerer både workshop og holder kurs. Vi har dansesal og gymsal, og har en del morsomme ting som skjer i friminuttene. Vi har blant annet PlayStation, VR-briller, bordtennisbord og så mye annet å tilby. Her på F21 det plass til alle, og det rom for å være seg selv, så jeg håper vi ses til neste år.